Fjelldansen baserer seg på de historiske fjelldansene, der folk møttes fra Valdres og Hallingdal oppe på fjellet, og dansa i veka til endis. Og de tevla i felespill, i dans, og med dragkamp og niv og slekt. Første helge som fjelldansen har, den kaller vi for frikartevlinge. Vi har hatt kurs og seminar nå i dag. Og nå er vi klare for en mot en manns kappdans i lausdans, eller halling. Og stand for på kapplak, der de danser og danser først en, og så er det neste mann, og så vi er. Så danser de her mot innan. Så det er veldig spennende. Her i dag så er det veldig inspirerende å danse siden man danser mot andre veldig dyktige dansere. Og det er tre forskjellige musikere, som, og du vet overhovedet ikke hva slags låt eller hvilke instrument som dukker opp. Så du må bare virkelig være til stede der og da og gjøre det beste ut av den låten du har fått. Fjelldansen har lyst til å være en lokal og global møtested, der dansere fra utlandet kan komme hit og jobbe, og at vi kan reise til utlandet og jobbe. Da. Er det vanskelig å se hatten, sier du?